Kjære Gud, jeg ber deg om, jeg ber om at karene får seg kjøttmat. Amen. West Coast! Begynn å skjære! Hæ? Begynn å skjære! Skjære, ja! Det er kaldt! Bort hadden, ellers. Hæ? Det er dyrt på munisjonen, det var ikke laget penger. Du tok tog i hendene? Ja. Det her, det var fint. Skal du si, hva har du gjort nå? Papegøye først da, og... Lenger enn anbefalt. Ja. Som middag og guttegn. Ja. Var du redd? Jeg var redd, ja. Jeg var redd. Jeg er fersk med andre menn, da jeg kjemper på nettet også. Så da! Ser du som en død katt? Er du klar nå? Ja. Ace God! Må forbanna! Ja, for det gjør som det er jævla godt. Er du der? Hva er det du lager nå, Mats? Nei, nå er det noe kangaroo-lår. Det jeg bruker laget til da. Vi slår, blir det stygt! Volla, biskott! Se den kangaroo som skyter kangaroo, så er det bra. Er du der? Sånn, jeg blir ikke så bra. Sånn, jeg blir ikke så bra. Du har sagt det en gang. Det er jævlig artig det her. Rett fram! Det hopper en der. Jeg sitter rett inne her nå. Skyt bare! Skyt, skyt, skyt! Da springer en Tom! Her kommer to! Her kommer han, Mats! Der kommer opp mot deg, Frode! Han kommer under deg her! Her, her! Er det 10 meter opp? Mats! Opp, Tom! Spring! Å, helvete! Oi! Bål! Et til, Nas! Her! Her, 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 borte, der! Ja. Bål! Han bak! Og han... Og nå får han ikke videre. Ja, sånn som kan han gå av. Ja, en Wallabies fra hele siden. Da er det bare å gå. Yeah! Yeah! Kippi! Skipp her, lille bellen! Knalltreff, da. Åh, hva? Den går ut! Ja! Ha det bra, Chris! Jeg treffer deg. Ja da! Ja da! Skjønne, det var fint! Nå blir det middag! Ja, fin size. Fy faen, den er det. Handdyr. Nei, den har baller. Ja. I morgen går det og skal kjøre i gang med kangaroo call.